Polar A360, som vi snakker om nå, som er aktivitetsklokka med pulsmåling på håndleddet. Vi anbefaler ikke som en erstatning av en V800, men et veldig godt alternativ til pulsmåling. V800 har pulsmåling i selve pulsbeltet, og det er det vi mener er det mest nøyaktige. Det å få det på håndleddet er et veldig godt alternativ. Det måler blodgjennomstrømninger, så du kan få det tilnærmet likt, men 100% kan man ikke garantere at det blir, kontra da et belt. Ikke sant. Og så er det kanskje lettere å bli flink til å få inn aktivitet i hverdagen når man går med en sånn fresh liten ting på håndleddet. Helt riktig, som du ser den her. Den er veldig fin, mye enklere å bruke i hverdagen. Han måler alt å gjøre aktivitet i hverdagen, pluss pulsmåling når du også trener. Så det er en veldig, veldig bra produkt. Nydelig, takk! Bare hyggelig!